I dag har vi hatt bedriftene med på et møte med Erna Solberg, statsminister, i forbindelse med kickoff for GCE-prosessen for klyngemiljøet NCE mikronanoteknologi. Hva har dere vist henne? Vi har både vist henne litt informasjon om miljøet og de ledende, verdensledende bedriftene, teknologien som sitter her, og spesielt gründermiljøet med de 20-talls gründerne som sitter oppe i parken. Hvordan var interessen hos statsministeren for å se dette her? Det var statsministeren selv som hadde initiert besøket og koblet seg på det at vi hadde en kickoff i dag. Så vi tok oss selvfølgelig med på en omvisning og fikk vist da mye hands-on det som foregår i gründermiljøet her. Hvorfor er det viktig å vise statsministeren hva som foregår her? Det er viktig å få fram det bildet at den teknologien som utvikles her har anvendelse på alle mulige områder, ikke bare på space og helse, men hele spekteret av smarte systemer som kan gjøre samfunnet bedre, mer miljøvennlig og har en rekke andre fordeler. Føler du at hun skjønte hva dere pratet om? Absolutt. Hun tok seg god tid og snakket grundig med alle som hadde tid eller som var til stede og fikk et ord med henne. Utenfor bygget hadde vi samlet hele miljøet, NCE-bedriftene, nøkkelpersoner, og så hadde vi Erna i forkant som da fikk en selfie-kontroll på en drone og fikk tatt bilder av hele miljøet sammen med seg selv. Og det klarte hun? Selvfølgelig, og vi er spent på resultatet, men jeg tror nok det ble veldig bra.